må bare ta og kneppe jakken mer igjen, Endre. Hørte du ordet igjen? Ja. Det ble for mye trekk i halsen. Og det er i hvert fall noe vi ikke trenger når vi står ordet i halsen. Spørsmål. Thank you.
Tabletter som var ganske sterke, sa de. Du kan kjøpe barberhøvel der for dyre er de i Spania, men de er i hvert fall ikke billigere i Norge. Sugetablett i går, fra? Jeg går ut ifra det. Det kan ikke være noe svelgetablett som er viktig på halsen. Nei, nei, nei. Det er nok sugetablett. Det er nok sugetablett. Jeg tror ikke det er noe annet. Ja. Nei, nå har du nøkkelen igjen, så ja. Jo da, det må jo være det. Dette er jo parasupras. Ja.